Mitt navn er Espen Haugstad, og velkommen til Fotografiskolen. I denne videotutorialen her så skal vi ta for oss prosessen jeg gikk gjennom for å forvandle dette bildet her om til dette bildet her. Og så skal jeg vise deg prosessen jeg gikk gjennom for å forvandle det bildet til svart-hvitt, sånn her. Og som du ser, det er en veldig ekstrem effekt jeg har gått for her. Bildet er sinnssykt skarpt, men om du liker denne effekten eller ikke, det velger du helt selv. Og ikke minst om du har lyst til å bruke den. Men i hvert fall, vi begynner med å åpne opp dette RAW-formatbildet i Photoshop. Og da vil det automatisk bli åpnet opp i Camera Raw. Og det vi begynner med nå, for å få til den effekten jeg snakket om, er at vi drar i diverse spaker veldig, veldig høyt. Så Recovery opp til 100%. Sånn. Fill Light tar vi opp til en 100% det også. Blacks tar det så høyt opp som du greier å komme. Jeg tror vi ender på 40, og vi tar ned Fill Light bittelitt. 80. Brightness lar vi være i fred. Kontrast lar vi være i fred. Clarity tar vi opp til 100%. Vibrance opp til 100%. Og Saturation tar du ned til du får en ønsket effekt. Og vi går hele veien ned til minus 40. Sånn, da begynner vi å nærme oss mål. Men vi har lyst til å legge til en vignett til dette bildet her. Og da går vi på vignett. Vi tar denne til minus 80. Midpoint tar vi til 20. Sånn, kanskje vi går for enda skarpere. Nei, det gjør vi ikke. 80 er bra. Og jeg er ikke helt fornøyd med fargene, så jeg tar litt mer farger i bildet. Minus 30. Blacks ned til 35. Da er jeg fornøyd, og vi vil åpne opp bildet i Photoshop. Sånn. Og hvis du noen gang får opp denne her griden her, så trykker du Ctrl-H for å få den vekk, eller Ctrl-H for å få den fram igjen. Sånn. Da begynner vi som alltid med å ta kopi av hovedlaget her. Vi har jo ikke lyst å jobbe med det. I tilfelle vi gjør noe feil, så har vi alltid litt mulighet til å gå tilbake. Og denne kaller vi for Noise Reduction. Vi går til Filter, Picture Code, Noise Ninja. Hvis du har dette programmet, bruk det. Hvis ikke, se om du har lyst å ta dette her programmet i bruk. Det er et fantastisk program. Ta vekk støy i bildet. Ok. Vi tar kopi av dette laget her. Enten høyreklikk, duplicate layer, eller føre det hele veien ned her til Add New Layer, eller du kan trykke Ctrl-J, men det er jo helt opp til deg. Dette kaller vi for High Pass. Det var en person på et forum som sa at det var jo helt vilt at jeg ikke forklarte dere hva High Pass er. High Pass er det samme som Unsharpen Mask, bortsett fra at teknikken er litt annerledes, og du får et litt annerledes resultat. Men jeg personlig foretrekker å bruke Unsharpen Mask, men nå lærer jeg deg i hvert fall denne teknikken i tillegg. Og det du må gjøre, nå glemte jeg å forklare det for de stakkars personene som følger med og prøver å lære noe. Ok, jeg gjør det helt på nytt. Ctrl-J, kopier dette laget. High Pass. Filter, Other, High Pass. Pixler, balanse står på 10. OK. Blend Mode, da velger du Hard Light. Sånn. Opacity tar vi ned til 80%. Vi tar det ned til 70%. Ja, 70% er bra. Vi går for en ekstrem effekt i dette tilfellet. Og da kommer det som jeg gjør i veldig masse av videoene mine. Jeg legger til en Add Layer Mask. OK. Jeg trykker Ctrl-I for å gjøre alt sammen svart. Og velger Brush, Hvit. Og husker du det jeg lærte deg i en annen video? Hvis du trykker X, så kan du snu fargene. Men vi vil ha hvit. Sånn. Mode må på Normal. Opacity på 100. Brush-størrelsen kan jo være, ja, samme det. Hvis jeg nå begynner å male med hvit, så ser du at sakte men sikkert så blir denne effekten her, kommer den fram. Så hvit viser effekten, svart skjuler effekten. Og vi vil gjøre hele fjeset til denne her flotte mannen ja, skarpere. Sånn. Og vi tar opacity enda lenger ned, for det var litt for drøyt. 60 kan være bra. Ja,
Vi går for 60. Sånn. Og da skal vi se hva vi velger å gjøre nå. Vi vil legge til en ny adjustment layer. Og nå kommer denne black-white conversion. Vi trykker black and white. Som du ser her blir alt sammen svart-hvitt. Men det er disse spakene her som er interessante. Det er de du må arbeide med nå. Og her er det egentlig bare å leke deg frem og tilbake, så ser du hva som skjer med bildet. Så når jeg drager denne her til venstre, så blir bildet helt fantastisk mørkt. Eller fantastisk lyst. Vi går for en ganske mørkt resultat. Eller ganske mørkt ja, resultat, om du vil. Den er på null. Minus 20. Denne vil vi ha lys. Kanskje enda lysere. Ja, 200. 15. Sånn, og kanskje vi går litt tilbake her. Sånn. Flott. Og da vil vi legge til enda en adjustment layer. Vi går på adjustment layer og velger curves. Og jeg håper de fleste har vært borte i bruken av curves før, for jeg har ikke tenkt å forklare det i denne tutorialen her. Kanskje jeg gjør det ved en senere anledning. Sånn. Yes, det der ser jo faktisk veldig kult ut. Og hvis vi nå velger alle disse her lagene, vi holder inn i Shift, trykker på øverste, så er alle sammen markert. Og hvis du nå trykker Ctrl-Alt-E, eller Command-Alt-E hvis du bruker Mac, så tar du kopi av alle lagene her og lager dem til et nytt lag. Dette kaller vi bare for bildet. Og nå har jeg tenkt å legge til enda litt mer vignett i bildet, for jeg var ikke helt fornøyd med det. Og da går vi på Distort, Lens Correction, og her har du vignett. Og vi legger til en drøy vignett som dette, ja, litt til lenger opp, dette her. Ok, er vi fornøyd med det? Ja, det er vi. Og ja, da er vi egentlig ferdig med denne videotutorialet her. Mitt navn er Espen Føgstad, og jeg håper du lærte noe i denne videotutorialen. Du kan sjekke ut noe av arbeidet mitt på flickr.com/Nokstar. Så kan du se på noen av de siste bildene mine, som du finner her. Ja, det var egentlig alt i denne videotutorialen. Tusen takk for meg. Håper du kommer tilbake med en senere anledning.